Og hjertelig velkommen tilbake til en splitter ny video her på Moi-kanal. Jeg har akkurat stått opp fra senga. Og i dag så tenkte jeg å vlogge litt for dere. Fordi dere elsker hverdagsvlogger, og det er kult å filme. Anyways, i dag så er det mandag. Jeg flytter herfra om 5 dager. Så det er veldig mye i tankene mine om dagen da. I dag så er planen å bare kanskje pakke litt mer. Jeg har begynt å pakke litt sånn smått. Men jeg har jo veldig mye igjen. Så jeg må pakke hver dag fremover til fredag, ellers så kommer jeg ikke til å bli ferdig. Og som dere vet så blir det flyttevlogger. Så at jeg pakker kommer ikke i denne vloggen her, men da en annen vlogg hvor jeg filmer alt jeg gjør når det kommer til flytting. Senere i kveld så skal jeg møte Nelly, fordi jeg skal ta med hun på ansiktsbehandling. Dette får jeg da sponset, så det her blir en annonse. Let's make some breakfast! Ok, oh my god, nå er det 3 timer senere. Jeg klarte, jeg skulle laste opp video i dag, og nå har jeg endelig fått opp den videoen ordentlig. Men jeg skulle laste opp video i sted, den der jeg hat, at jeg er undercover som en hatprofil av meg selv. Og jeg måtte laste den opp 3 ganger, fordi det var tekniske issues, jeg velger å si det sånn. Så jeg måtte laste den opp, slette den, laste den opp, slette den, og så laste den opp igjen. Og nå er den endelig oppe. Så nå er klokka blitt 4. Og jeg begynner å få dårlig tid, liksom. Det er sykt mange som vil at jeg skal ha en liten tutorial på hvordan jeg lagde det håret her. Så hvis du har lyst til at jeg skal gjøre det, så kan jeg veldig godt gjøre det. Men jeg vil gjøre det bare hvis folk har lyst til at jeg skal gjøre det. Så legg igjen en kommentar eller gi denne videoen en tommel opp hvis du vil at jeg skal lage tutorial på det. Jeg skjønner ikke hvordan jeg skal rekke å få pakket ut alt det her på 4 dager. Altså, jeg har så mye å pakke ut. Det er helt sykt. Bare se på alt det rotet her. Oh my god, og det står pappesker og søpplesekker overalt som jeg har pakket med klær. Men det er gøy da. Jeg gleder meg. Nå har jeg møtt Nelly-mor her. Jeg prøver å ta et bilde av meg. Jeg prøver å lage. Og vi er på Your Skin, fordi vi skal fikse huden vår, holdt jeg på å si. Nå skal vi ta vekk en sånn greie jeg har her. Milia heter det. Milia heter det. Jeg visste ikke hva det var engang, jeg. Okay, da er det på tide med neste behandling. Hydrofacial. Men se hvor fine vipper og bryn jeg fikk. Amazing! Her er vi den berømte maskinen da, som Kim Kardashian har. Ja, nå skal vi gjøre det som Kim Kardashian pleier å gjøre. Altså, kjenner du deg som en liten støvsuger? Ja. Ok, her er gørra. Oh, er det bare mitt? Det er begge deres. Det er begge, hva æsj! Vi har blandet gørra vår sammen. Hvis man skal ut på shot. Nei, æsj, nei! Det lukta ingenting. Her er gørra vår, det her var inne i huden vår. Ok, hvor sykt er ikke det? Det er vel blandet med et eller annet vanngreier? Ja, ja. Men det er sånn grått. Ja, det er selvbrunningen min. Ok, folkens. Da er det blitt dagen etter. Allerede. Det gikk jo så fort. I dag så er det tirsdag, og klokken er 9:30 på morgenen. Jeg skal nå straks dra i et møte. Og jeg tenkte at siden vloggen fra i går ble så lite, det var liksom ikke så veldig mye jeg fikk filme og sånn. Så da tenkte jeg at, hallo, kan du bare vlogge i dag også? Agenda for i dag er møte, frisøren. Jeg tror faktisk at jeg skal fjerne håret, fordi alle sammen, jeg har fake hår nå, det vet dere vel. Uansett så må vi ta det her av, og så sette det på igjen, eller om jeg bare skal ta det av. Så det får dere være med på. Og så etter det så skal jeg på en liten kick-off. Med mitt nye AS. Let's just go! Da er jeg hos min favorittfrisør. Og jeg skal vise dere håret mitt uten noe extension.
her er mitt ekte hår uten extensions. Det har vokst faktisk sykt mye siden sist. Det er så deilig å liksom ta sånn her. Men vi skal sette på hår igjen. We wanna get away. Another day of back stealing borrow. And that is safe to say. No, they don't pick us up. Instead, they knock us down. And that's the way it goes until we're in the ground. I don't wanna do this anymore. Hey. No, I just wanna say hell no and do whatever I like. It doesn't matter if they say so, 'cause I can put up a fight. Okay, da har jeg kommet meg til Isabel, som vi er hos nå. Vi skal ha sånn kick-off-møte her med blogghuset. Så vi har bestilt tapas, eller mat, jeg vet ikke om det er sånn. Jeg vil begynne litt med å fortelle litt om markedet i dag. Det er jo ikke alle som akkurat har vært i bloggbransjen før, eller influencerbransjen før her. Ok, da har jeg kommet meg hjem, og jeg har egentlig vært hjemme i noen timer nå. Klokken er natta. Faktisk så er klokken 1:30 på natta snart. Og jeg ligger for øyeblikket og ser på Shane Dawson sin part 2 av konspirasjonsteorier. Jeg synes det er så sykt spennende med konspirasjonsteorier. Så ja, jeg tror jo på alt sånn, ikke sant? Så i kveld så hadde jeg egentlig tenkt til å begynne å pakke litt mer, fordi jeg har seriøst ikke pakket en skit. Men jeg har bare ligget her egentlig og vært lat. I morgen, torsdag. Jeg har bare 2 dager på pakke. Ja, det gikk faktisk opp for meg akkurat nå. I morgen skal jeg faktisk stå opp ganske tidlig også, fordi jeg skal dra og fikse neglene mine. Men det er ikke noe spennende, så derfor tenkte jeg å avslutte denne vloggen her. Jeg håper du synes det var spennende å følge med. Og så håper jeg du har lyst til å abonnere på kanalen min og følge meg på sosiale medier. Husk også å trykke på bjella ved siden av abonner-knappen under her for å bli en del av VIP-skåden min her på YouTube. Neste vloggen, eller veldig snart i hvert fall da, så kommer første flyttevloggen, altså at jeg driver og pakker ned herfra og begynner å pakke ut i leiligheten, min nye leilighet. Ja, det er bare å glede seg til det, og for å ikke gå glipp av noen av de videoene, så må du huske å abonnere og trykke på bjella. Og så prates vi enkelt og greit i neste video. Ha det!